Da jeg gått tatt på tur igjen, og det absolutt ikke langt vi skal denne gangen. Vi skal til Sandnes kommune, nærmere bestemt Lysivatnet. Og her blir det kanotur, og forhåpentligvis litt fisking. Vi skal være her i to dager, og ja, en åt. Det ikke lange turen, men det holder jeg massevis, fordi det ikke det største området å bolte seg på. Så dette blir bra. Land, så står vi oppe på brua som går over fossen, og der ser dere ja, vassdraget. Og over der skal vi. Så det jo her hindringen ligger. Men nå ser jeg at en del av gitteret har dutt av. Så her er det jo faktisk åpning, og dette har skjedd nylig, for jeg var her for en vega siden, og da var det oppe. Jeg tok jo et... Så da skal faktisk jeg lar bikkja bli igjen på land, så skal jeg prøve å ja, boltre meg ned her med kanon. Det kan bli gysla løye, og det kan gå gysla galt. Perfekt. Akkurat som vi liker. Flinke guttene, flinke guttene.
flinke. Ja, kjempeflinke. Jeg har... Flinke, jeg. Jeg har alltid vært litt forsiktig med takk på akkurat det der. Men vet du hva, det er ikke en bikkje som er bedre til å stole på enn takk. Og nå tester vi det ut i litt sikre omgivelser. Og denne bikkja gjør en kjempejobb. Jeg er riktig imponert. Flinke du er, takk. Flinke du er. Og så nesten er rett i siden av meg. Flinke. Ja, kom her. Han, hei. Han synes dette er kjempe. Han springer rundt og er bare helt kjempegira. Det er så flott å se. Og svømme etter kano og springe på land. Jeg heier gutten. Så dette er topp. Dette er helt, helt perfekt, altså. For den som ikke har fått det med seg, så er vi faktisk i Sandnes kommune nå. Selv om det ikke virker helt sånn. Det er fantastisk. Det er akkurat å være i urørt villmark. Det er så nærmest oppi. Sånn. Det er helt fantastisk her. Leir? Hæ? Gå i land? Du? Ja, tror du er litt likegyldig, jeg. Men der slår vi leir. For i kveld. Før jeg reiste hjem, så lagde jeg meg en sånn. Det er da grønnsaksblandinger til middagen. Det er squash, kinakål og noen gullrøtter. Du gjerne har prøvd mer oppi, men nå er det jeg aldri kjølger på hjemme. Da giver du bare alt det sammen oppi i en plastikpåse og så der. Og så liker det å godgjøre seg og blande seg. Til du er klar til middag, da tømrer du på plader. Og så får du steik deg litt grønnsaker. Når
leir og sånne ting er gjort og satt opp, og gjerne etter du har fått i deg litt mat også, så er det jo greit å ha noe å gjøre på. Da er det de vanlige gjøremålene, det er jo ofte å sjekke kano for skader. Og ikke minst tømmer for vann. Det kan du jo for så vidt gjøre med en gang. Det er veldig viktig med hele kanoen, det er å sjekke bånd og sidene og se om det er skader. Det er bedre å ta de skadene før det blir hål, enn å begynne å lappe når det først har gått gale. Jeg minner på at det er forbud mot bålfyring fra 15. april til 15. september. God morgen. Nå er i hvert fall jeg sover godt. Nå er klokka 7:30. Det har regnet litt i natt. Det er ikke noe mye. Og så smådrypper det litt nå. Og blåser jeg for godt. Men, det er bare det. Kommer seg av gode. Ristet brød, kyllingpålegg, så åpner vi på litt blautkokt egg. Nå har jeg tatt ristet brød, kyllingpålegg, og så har jeg kokt et egg, blautkokt, og på toppen så har vi ricola. Nå ser det sånn ut. Kjempegodt. Se der, sprekke plommer. Og ricola, det må man ha på toppen, fordi det smaker godt, og så ser det isla fint ut. Vet du det? Etter en god frokost, så har jeg... Er det bare å pakke deg sammen og komme seg av gårde? Skal vi hjem? Skulle gjerne vært ute lenger enn dette her, så det har vært helt fantastisk. Men sånn er det. Vi må plikte å kalle det. Sosialliv. Arbeidsliv. Nei. Det har i hvert fall vært to fantastiske dager. Og håper jo å komme tilbake oss. Og neste gang få fisk, ikke minst. Så til da, så får dere ha en riktig fin sommer videre, så ses vi på neste tur. Ha det!
Ha det bra. Det er ikke min feil. Det er helt sikkert bevisst. Det datt ikke når jeg var her. Jeg har til og med bevist.